Det jo noen som har et veldig høyt både teknisk nivå og forståelse av musikken og å være en performer. Det også noe at du klarer å ta oppmerksomheten sånn at du liksom har lyst til å høre mer og mer. Musikkonkurranse, det jo en veldig spesiell ting, må jeg si, og det jo, fordi i vår verden så det på en måte det å dømme noen i et sånt felt som så subjektivt, jo vanskelig. Det jo mye som smak og behag, rett og slett. Men det som kjempeviktig med konkurranse, og som jeg virkelig har hatt stor lytte til selv, jo det å ha en så tydelig målsetting. Det handler om å ha noe du jobber mot, alt skal være klart, du skal være forberedt på det, det gjelder jo repertoire, eller bare nerver, ha kontroll på det, eller være ja, mentalt forberedt. Så det selv kjempeviktig. Ofte kan det være like så mye verdt som hvordan resultatet om en måte blir, på en måte. Men det, liksom, det å ha den prosessen fram, det kjempeviktig. Og så må man huske til syvende sist, så en konkurranse som skjer der og da. Man kan jo være en fantastisk utøver om man ikke plasserer seg helt fremst. Men det å ta del i konkurranse, det viktig for sin egen utvikling. Det kan være karakter, det kan være energi, eller bare i tonen i seg selv. Alle ting som du sier at ja, men jeg hører den personen, og ikke bare en rekke år av utøvere, på en måte. Det synes jeg viktig. Man virkelig går etter det spesielle. My name is Karen. I'm 22 years old, and I'm from Los Angeles, California. Hello, my name is Yukari Ohno. I'm from Japan, and now I live in Vienna. My name is Marie Helling. I'm 16 years old, and I'm living in Germany. I feel so honored to be one of the three finalists. And yeah, I'm really looking forward to traveling to a new city, new country. I've never been so far north, so I'm very, very curious how it's going to be. And I'm just looking forward to making music and yeah, hope to see you there. Bye. I'm so glad to be here on the final stage, and I'm looking forward to visit Norway, such a beautiful country, and to play with Trondheim Symfoniorkester, and especially Salmon. I'm so honored to participate in the International Violin Competition Princess Astrid 2021. I'm actually half Finnish, so that's why I feel really connected to all the Scandinavian countries, but I have never been before to Norway. So that's why I'm really happy to get to know the new culture. And I'm also especially excited to perform with the Trondheim Symfoniorkester and to meet all the esteemed artists from all over the world. I'm very honored to have been invited to be the head of the jury. We are just here to listen and to appreciate
what you are giving to us. And in that way, I think it's very important that competitions exist all over the world, because it gives the young generation, and I remember also for me when I was a child, I did four competitions in my life, and it gave me the possibility to, yeah, show my excitement, my passion for music, and through the competition I had the chance to be invited. You know, one thing leads to another thing, but most importantly, just keep doing what you're doing, keep being excited about music. Heter jo Glassberget, og det hentet fra eventyrene. Det en historie fra med en prinsesse som sitter på toppen av Glassberget, og alle de andre som prøver å komme opp for å vinne henne. Så det handler litt om det med å komme seg, prøve å komme seg noe sted, men så føles det umulig. Så det liksom det at jeg, den følelsen da, som jeg vil ha gjennom stykket. Ja, det kan jo være andre ting. Det trenger ikke å være akkurat i forhold til dette eventyret. Men det generelt den følelsen jeg har vært ute etter da. Ved å gi dem en sånn titel, så kan de drømme litt og tenke litt rundt det selv. Da håper jeg altså de kjent med eventyr, da, men det vet jeg jo ikke. Altså, jeg veldig spent på hvordan folk reagerer etter så lang tid med... En ting musikkonkurranse i seg selv, som jo en veldig spesiell setting. Men etter covid-året, og kanskje har gjort veldig mye digitalt, og så plutselig skal du faktisk kunne få lov til å være fysisk i stedet. Forhåpentligvis å spille med et helt symfoniorkester, det jo veldig mye å tenke på, kanskje for mange en... Kanskje en litt uvant situasjon. Jeg tipper at det og samtidig en utrolig stor iver etter å bare endelig få komme i gang. Vi skulle jo hatt en konkurranse i fjor, var det vel? Så det som skjer at det bare en utsettelse, det er kanskje veldig bra for noen, og kanskje ikke fullt så bra for noen andre, alt ettersom hvor motivasjonen ligger. Men jeg håper at jeg er skikkelig tente, gira og klarer til å gi absolutt alt. Hvis du har suttet hjemme og ingen har hørt deg, og du er kjempegod og ikke fått hverken mulighet til å spille konserter eller konkurranser eller noe som helst, så er det jo... Og det er sikkert mange som kan forsvinne på grunn av det. Så liksom, når du er oppe der og holdt på, det er klar, og så bare... ingenting i to år. Det er mange store talenter som kan forsvinne på grunn av det her. Så det er bra at dere... Det blir konkurranse. Thank you.
about tonight's winner. I think she told us a very interesting story. It's about connecting with the composer, trying to fulfill all of her or his, in this case, his wishes, which unfortunately we cannot call the composer and ask, like we can with living composers, to work together and to meet their expectations. So it's a constant search. What did he really want? We want to make our gods, the composers are our gods, our heroes, they are the creators. What can we do to make them happy? How would they have wanted the piece to be heard? So it's a wild guess and there are many, many answers to it. And to me personally, today's winner, she not only connected to the composer and to his wishes, she had an amazing dialogue with the orchestra. She knew exactly what was happening in the orchestra. It's a symphonic work, a violin concerto. Yes, it's the soloist is up front, but it's a symphony in a way. And the way that then she added her own personality and her own what we call interpretation was outstanding. And please, let's now announce finally the winner of the 21st Princess Astrid competition. The winner is, first prize goes to Yukari Ohno.